Seriously. Is that correct? No, it's all good. No. Can you heal me? Det er bare å stå her og vente på at han går opp. Sånn man gjør du. Ned, du kan flyføre igjen. Ned! Jeg venter på... Jeg har nesten gjort det. Bare camper til jeg har... Nei! Ja. Du må ut av, men der klarer du. Hvis han beiter da. Gult, gult! Haha! Et hopp her! You have a giant icicle through your head. I missed that rip. Oh! Okay. I can do this. It's possible. I love fighting over. Target eliminated!
That should be fine. Using the tail claw! This will only hurt for a moment. Charged. Hey.